Och vi skulle bara se på mig så jag har hängt någon kiss på tiden. Reise 100 år fram i tid eller 100 år tillbaka i tid? 100 år fram kan vi bara fly runt på såna flygande teppe och bara apelsin eller kvicklunch på toppen. Kvicklunch. Ja, kvicklunch. Jag dricker vi någon skrälle liksom när det är kallt på hela så. Alltid 10 minuter för sen eller alltid en halvtimme för tidigt. Hvis jeg alltid, så må jeg jo være en halvtime for tidlig, men... Ja, du som er single, du da. Du, hvis du alltid hadde vært en halvtime for sent. Hvis du skal på date, da, og hun observerer deg fra avstand, så er du er en taper uansett. Hvis du er en halvtime for tidlig, så er du jævlig streber. Når jeg ser for han sitter sånn her en halvtime før hver date. Altid ha treigt nett, eller aldri ha nett? Jeg tror faktisk jeg hadde gått for aldri nett, fordi det er så irriterende å ha treigt nett. Spise frokost med svigers hver dag, eller aldri bli gift. Nei, jeg vil aldri bli gift enn å gå gjennom den der daglige tortur. Altid gå på ski dit du skal, eller aldri gå på ski igjen. Altid gå på ski dit jeg skal. Ja. Se for det Sturla da, tilbake til den daten. Han kommer med ski. Rulleski da? En halvtime for tidlig. Treski. Da blir han ugift, for å si det sånn. Synge med på alle sangene du hører, eller danse til alle sanger? Synge med. Nei, danse moves, det finnes ikke. Bak der. Sprederen. Bare kommunisere med emojis, eller aldri tekst igjen. Bash emojis, smilefjes. Hva det betyr? Da var han på do. Altid prute, eller alltid betale 50 kroner ekstra. Ja, når du har fylt diesel, da, så bare faen, går inn og skal begynne å prute på drivstoffet. Nei, det blir 50 kroner ekstra der.